Folk står i kø her i Seefeld. VM er i gang, og festen begynner. Tårer, fall, slagsmål og to norske gull. Dette er kanskje den mest dramatiske VM-dagen noensinne. Bare se. Ja, for en dag, kommentator Expressen Ludvig Holmberg. Har du opplevd maken? Nej, det här var nog det sjukaste man varit med om. Och för svensk del var det inte så bra, men för norsk del var det desto bättre och mycket drama. Mycket drama och kanske mest drama mellan Ostjogov och Kläbo. Vad var det så egentligen? Jag såg en stor arg man från Ryssland som attackerade en lite mindre pojke från Norge och det var knuffar. Det var klappar i ansiktet och ja, inga glada miner. Skummelt var det i hvert fall, og vi snakket jo med Sergej Ustjogov underveis i VM-finalen, og vi fikk følge Selle Klæbos gullferd med den kontroversielle russen ser. Vi stod her med Ustjogov da de gikk inn til VM-gullen, hoppet opp på gjæret og ropte høytes yes da du var. Han gjorde det, ja. Ja, men Ustjogov er en fin fyr, og jeg mener jo at han er, som jeg sier, at det skal være litt temperament i sprint, og det blir tette dueller, og det er sånn som skjer, og Ustjogov har ikke noe vondt å si om han, og han er en bra fyr, så klart at hvis han jubler når du vinner, så det viser hvor stor idrettsmann han er. Так, чуть-чуть, но он сегодня победитель, значит, он был сильнее всех. Maybe a little, but now he is a winner, it means that he was very strong one. Why was he angry? Зачем? Почему ты был зол? Ну, это были эмоции после финиша. It just were the emotions after the finish. Now I am not. I feel okay. Ja, det var litt av noen scener vi var vittne til når vi står her med Sergej. Han hopper opp i gjæret og roper yes på Klæbos vegne for gull. Ja, jeg fatter ikke. Er de kompiser nå? Nei, jeg vet ikke. Det er veldig uklart. Hvordan skal vi tolke det? Vi får fortsette å utrede det. Vi har mange dager kvar på VM. Så kommer faktisk Mari Eide og tar en svært overraskende bransje. Det hadde ikke du forutsett. Nej, det hade jag verkligen inte. Jag har följt Mari lite den här vintern och jag var osäker på om hon skulle vara med i VM. Så att hon står här med ett brons är väldigt överraskande och väldigt fint med tanke på det som har hänt. Och väldigt rörande, till och med Sindre Bjørnstad Skar måtte ty till tårna. Det är dagens största prestation och lite rörande fall. Ja, det är... Ja, jag märker att det är... Ja, det er stort. Hvor har du snakket med meg etterpå? Nei, jeg har ikke det. Jeg har begynt nesten å grine, men jeg har jo kommet i morgen. Ja. Sindre, mener din medalje er større enn gulla til Marken og Johannes? Ja, det er veldig, veldig fint sagt av Sindre. Jeg tror på en måte de så hvor mye jeg sleit i høst. Og de kunne vel sikkert aldri tro at jeg trodde jo ikke selv heller at jeg skulle klare å komme meg til VM og i hvert fall ikke ta medalje, så de vet hvor hardt jeg har slitt for det her hver eneste dag og hvor tungt det har vært for meg i perioder da, så de kjenner meg godt. Ja. Stor dag for de fleste norske langrennsløperne, men det gikk ikke så bra for Kristine Stave Skistad som tok en svensken. Ja, det var litt rookie mistake, eller? Hun kjørte inn i Stina Nilsson. Ja, hun gjorde som Petter Northug i sin VM-debut da, 2007, så det kan jo gå bra likevel. Ja, kanskje taktisk. Vi skal se hva hun sa etter den svært tunge debuten som skjer. Nei, det er vel... Jeg kommer i stor fart bak og klarer å skape stor fart i friskjøtinga, og så ja, setter jeg vel staven mellom beina da, og det skal ikke skje. Er det en trøst at de store forbilder Petter Northug gjorde noe veldig lignende i sin VM-debut i Sapporo? Nei, det er vel ingen trøst. Kan hende det er et godt tegn på hva som er ventet senere i karrieren?
Ja, at jeg kommer til å gå fort i sprint videre, det har jeg troa på. Jeg tror også, selv om jeg falt i dag, så tror jeg folk så det, og jeg er fornøyd med meg selv at jeg liksom har kommet hit i en så ung alder, men selvfølgelig når man føler man datt litt fra noe stort, så er det ingen trøst. Det var tårer for Stave Skistad, det var tårer for kanskje den største gullfavoritten i dag, Maja Dahlqvist. Ble du også litt lei deg? Ja, men det är klart. Hon är ju den snabbaste sprintern i damvärlden just nu. Och vi tänkte att det här skulle nog kunna bli ett guld, framförallt efter den prologen också. Att hon ramlar på det här sättet, det är helt galet. Och jag förstår att Maja är så knäckt, för vem vet, det här är hennes första riktigt bra säsong. Man vet aldrig hur nästa säsong blir, så det här kändes som hennes stora chans att få till det. Vi kan se vad Maja själv sa om en lite tråkige dagen. Vad var det som hände? Ja, jag vet inte. Jag ramlade där i kurvan, det blev tajt och så om positionerna. Så, ja. Du såg väldigt stark ut idag. Tror du att du hade vunnit? Ja, det är svårt att säga, men jag vet att jag är väldigt snabb på spurten och jag var ju med uppe i sista kurvan. Så, ja, jag hade en bra dag, men det sket sig ändå. Hur tråkigt är det? Nej, det är det tråkigaste just nu, jag säger. Nej, det är ingen kul alls. Men du kan slå tillbaka på söndag? Ja, jag vet inte. Vi får se vem som får åka då. Jag vill åka, men det är det många andra som vill också. Så. Maja Dahlqvist, hon var ju först i prologen, men sist det var en jente från Libanon. Vad syns du egentligen om den gåingen? Ja, det gick framåt, men inte så snabbt. Och det var ganska vingligt. Man ville nästan gå ut och hjälpa henne där i spåret. Varför gjorde du ingenting för att hjälpa på? Vakterna här i Österrike är väldigt hårda. Det var lite som att se det på en god dag. Se mig på en bra dag? Ja, ja det kan man säga. Jag har åkt skidor 4 gånger i mitt liv och det är ungefär så där det brukar se ut. Lite mer styrka kanske, lite mer power, men annars samma. Den det gick dåligst för idag, det var Udnes Weng. Var det Lotta eller Tiril som rök ut i prologen? Ja, du har väl koll på norskorna? Ja, men vet du? Nej, faktiskt inte. Det är nästan ingen som vet, inte en gång Olemort Niversen har kontroll. Nej, det är väldigt svårt att se skillnad på dem och jag är faktiskt väldigt förvirrad, för jag fick höra tidigare i vinter att det enda sättet att se skillnad på de här tvillingarna är att Lotta har hål i örat och brukar ha örhänge. Sen såg jag på presskonferensen inför loppet att båda två har ju det, så nu är jag helt lost. Fullständig kaos, vi måste se på Kara Sjölsid. Så det, folk sliter lite med att se forskjellet. Hvem er det som har det største problemet med å skille dere? Det er vanskelig å si et konkret navn der, men jeg vet at Ole Morten sliter litt, og smørerne sliter, alle sliter egentlig. Så det har vært et lite problem innad? Og... Ja, det er ikke noe problem, men vi kan lure dem hvis vi vil det, ja. Det er ikke noe problem. Ja, jeg ser jo lett forskjell på oss i hvert fall, men jeg skjønner at folk sliter, og det, man må nok bli ordentlig kjent med oss før man klarer å se forskjell uten å måtte tippe. Ja, det er mange som ikke ser forskjell. Det er nesten ingen, så jeg er veldig vant til at folk kaller meg Lotta og Tiril, eller Tiril Lotta, eller bare Weng helst. Jeg tror ikke det hadde vært noe problem å bytte startnummer sånn. Det største problemet kommer jo hvis man må på dopingtest etter henne. Så det var fristende å ta startnummeret til Lotta i Tour de Ski når hun var syk siste dagen, men jeg tørte ikke dessverre. Det ble ikke nok langrennshistorie skapt av Udnes Weng-tvillingen i dag, men jeg kan jo komme sterkere tilbake. Tor Gotaas, han har en ny historie i dagens utgave av afterski. I 1939 så var det VM i Zakopane i Polen. Vi vet at de norske løpere ble kjørt dit da, på åpne togvogner. Det var så kaldt at det var noen griser som frøs ihjel på den veien dit. Men på Femmila, da, som var en distanse hvor både norske, svenske og finske løpere hadde tenkt å vinne, så dro de finske løpere ut i skogen ved et punkt for å se om nordmenn kutta løypa, for de ikke hadde kuttet løypa. Svenskene dro dit for det samme. Altså, de kom dit for å vokte på hverandre. Og da gikk jo Lars Bergen fra Sørkedalen veldig fort. Han gikk da på 2.57,43, den verdens første 5 minutter i 3 timer. Og da hadde han et uhell underveis med skia. Han måtte bytte ski, men det er altså den første 5 minutter i verden hvor de gikk under 3 timer. 2.57 var jo enormt fort, for i Holmenkollen så har det ofte vært vinnertid på nærmere 4 timer. Men det morsomme er da at de da løper av stod, eller ledere stod ut i skogen for å vokte på hverandre, for de trodde at alle juksa. Sånn var det, men ingen juksa, men de sto og vokta på hverandre.
En ellevill dag i dag. Det blir en napp i morgen. Ja, i morgen blir bra. Jeg tror Kalle Halvarsson slipper en låt i morgen, så det ser vi frem mot. Det ser vi frem mot. Vi selvfølgelig tilbake med en ny episode av Afterski.